Ja, som sagt, navnet mitt Jon Alvor Midtmågeli, jeg kommer fra Oppland fylkeskommune. Jeg heter Kristin Hasle Haslestad, jobber i NV ved Region Øst, kontor på Hamar. Ja, vi skal fortelle dere om, jeg vet om det løsningen på svaret på en måte, men det I hvert fall en måte å jobbe helhetlig på. Vi representerer jo da en liten del av den helheten som de som har jobbet med den regionale planen som vi skal si noen ord om nå. Det vi skal snakke om, det regional plan for Gudbrandsdalslågen med sidevassdrag. Det jo en regional plan som kom etter lokale initiativ I flommen I 2011 og 2013. Som dere ser, så førte de to flommene til ganske betydelige skader på flere plasser I Gudbrandsdalen. Både på landbruksareal, på infrastruktur, på boligbebyggelse. Og det ikke bare hovedvassdraget som problematisk her, men vi har også mange, mange sidevassdrag og bekker som har flomproblematikk. Ikke minst på Kvam nederst til venstre der som dere ser. Vi har også industri som er utsatt. Det noen pil her? Nei. Ja, her Fåvang Sag I hvert fall. Som dere ser, sammensatt problematikk gjennom hele dalen. For dere som ikke så veldig kjent I Gudbrandsdalen, så dere ser utsnittet til venstre, så viser nedbørsfeltet på Gudbrandsdalslågen. Mye fjell, ganske stort. Det 12 kommuner, 230 kilometer lang. Vi har litt forskjellige utfordringer I de forskjellige delene av dalen. Øverst så det lite jordsmonn, mye fjell. Flommene kommer fort. Lenger nedover vassdraget så får vi mer utfordringer med massetransport. Store sidevassdrag som bringer mye masse ut I lågen. Og som gir blant annet da oppstuvingseffekter. Flommen I oktober var jo nevnt innledningsvis her I dag, I Skjåk. Kom jo som julekvelden på kjerringa på mange. Så det var en vårflom I oktober. Som kom på grunn til at det allerede hadde kommet snø I fjellene og med mye nedbør. Og dette da I sammen med en temperaturøkning på ja, fra 8 til 25 plussgrader midt på natta. Ja. Så. Regional plan. Målet med arbeidet vårt, da, det som står nederst der, å bidra til økt sikkerhet for samfunnet mot skred og flomskader, samtidig som vann og natur og friluftsverdier ivaretas. Og for å få til dette, mellom da 12 kommuner, og mellom, det mange interessenter her, vi har jo Statens vegvesen, Bane Nor, Fylkesmannen, NVE og så videre, mange grunneiere involvert. Så da, der mener vi regional plan et veldig godt verktøy for en samordning over større områder. Og det jo slik at en regional plan jo ikke bare en plan for fylkeskommunen. Det jo statslige og kommunale har da rett og plikt til å delta I planleggingen. Det jo fordelen med den regionale planen. For at denne planen skal ha legitimitet, da, så må vi medvirkning veldig viktig. Så det å sette seg ned og finne ut hvem skal vi da invitere inn I planprosessen, hvordan skal vi gjøre det,
Plan- og bygningsloven setter jo en del krav om, om hvem som skal med, og hvordan dem som når høringer og høringsister og så videre. Men et slikt stort prosjekt, så, så må vi også tenke oppfølging, og dem som da har de største aksjene inn, bør sitte veldig tett på for å sikre da den oppfølgingen. Lista på det venstre her viser hvem som de viktigste som med. Vi organiserte planarbeid som et prosjekt med en styringsgruppe og en prosjektgruppe. Og vi hadde også en arbeidsgruppe. For den prosjektgruppen ble så stor, for det var så mange interessenter her, som, som vi ville ha med. Grunneierne er selvsagt veldig viktige. Du kan fortsette å trykke for så vidt. Du kan trykke. Ja. Ja, ved siden av medvirkning og eierskap så var det med kunnskapsgrunnlag vesentlig. Så vi så jo tidlig det at det var et av de viktigste tingene vi måtte begynne å jobbe med var å få på plass et kunnskapsgrunnlag som måtte da bli en felles plattform for alle deltakerne. Både ny kunnskap, men også sammenstilling av eksisterende kunnskap som var spredt litt hist og her. I hovedsak så består kunnskapsgrunnlaget som følger planen av de punktene vi ser her. Altså det viktigste som vi startet med, det var en hydraulisk modell for uttesting av tiltak. Jeg skal si litt mer om det etterpå. Så gjennomførte vi analyse av sedimentasjonsprosesser knyttet til erosjon og massetransport, altså så på kilder til massetransport og litt i forhold til mengder. Så gjorde vi en stor kartlegging, for så vidt også en sammenstilling av leveområdet for fisk. Lågen er rik fiskeelv med hele 18 ulike fiskeslag. Og det var viktig at vi hadde god nok kunnskap om det i forhold til prosessen, i forhold til å planlegge og se på tiltak da, med konsekvenser. I tillegg så gikk vi i gang med et ganske stort prosjekt som går på analyser og digitalisering av naturskader etter to flomhendelser i 2011 og 2013. De var vel egentlig i papir- og permformat, så det var en betydelig jobb å få det strukturert. Og så har vi gjort en konsekvensvurdering av tiltak. Og det er en overordnet konsekvensvurdering, der vi har sett på både totalkostnader, men også ikke-økonomiske konsekvenser knyttet til de ulike tiltakene, da. Og den har vært nyttig i forhold til den vurderingen vi har gjort av de ulike tiltakene som ligger i da, det handlingsprogrammet som følger med planen. Da. Og da har det vært viktig å se på totaleffekten, overordnet selvfølgelig. Men det har vært et nyttig hjelpemiddel, og et hjelpemiddel vi ikke hadde hatt hvis vi ikke hadde satt i gang med det der, den kunnskapsgrunnlagsprosessen som vi gjorde da. Da kan du trykke, tenker jeg. Ja. Eller du kan ta tilbake først en gang, for da kan det bare øverst til høyre, så ser du da et utsnitt fra den fiskekartleggingen. Og så kan du ta kartet her, som er bare et utklipp fra den hydrauliske modellen, altså illustrasjonene som følger den. De grønne strekene er da tversnitt. Og så er det gjort en hydraulisk beregning av den strekningen, der man ser på vannmengde og eksisterende tiltak og nye tiltak. Og her går det stort sett på å
fjerne flomverk eller heve eller flytte lenger inn og hvilke effekter det har på vanntransport og eventuelt negative konsekvenser for andre interessenter da. Og sånn det gjort for veldig mange strekker. Jeg tror altså, det en 40-50 forskjellige tiltak da, som vi har testet i den hydrauliske modellen, helt fra Lillehammer til Selsvoll, det vel de nordligste. Dette her det da sidevassdrag da, til Gudbrandsdalslågen på Lillehammer. Ja. Og her det bare et eksempel på den konsekvensvurderingen, da. Et utklipp fra hvordan det bygd opp, og da fra det kartutsnittet som jeg viste, tiltak 12, hvor du ser det utvide og heve, flytte flomverk, og så har man sett på prissatte konsekvenser positiv, ikke prissatte, tiltak vurdert å kunne ha negative konsekvenser for, og så videre. Og det kan være flere ting, men det kan være landskapsmessige, forurensningsmessige, kulturmiljømessige, landbruk og så videre. Så det ganske omfattende, da, det dokumentet. Og så ender man opp med en samlet virkning med også en vurdering av usikkerhet, da, basert på det materialet man har hatt tilgjengelig. Ja. Planen den består av mange deler. Vi har plandokumentet, vi har kunnskapsgrunnlaget, vi har de ulike rapportene, og så har vi et handlingsprogram, som den på en måte den aktive delen av planen for det videre arbeidet. Og den det da, du sier vel litt om det etterpå, men de ligger i hvert fall tilgjengelig da, på fylkeskommunens sider. Så den linken blir jo tilgjengelig også etterpå. Tiltakene som skissert i dette handlingsprogrammet, og som vi har vært igjennom i løpet av planprosessen, da. Handlingsprogrammet ender jo opp i et utvalg. Men vi har både konkrete tiltak som vi inne på, altså flomsikringstiltak, både fjerning og etablering og flytting, men også masse, fjerning av masser. De da testet i den modellen, men så det også en god del tiltak som går med på generell art, som mer sånn anbefaling for ikke konkret plassert. Så i tillegg til da masseuttak og flomvoller som vi har vært inne på, så det tiltak knyttet til skogsdrift, skogsveier, kjørespor, og da med tilhørende endring av vannets veier. Det kan være tiltak som faktisk endrer nedbørfeltets størrelse. Det går på tilsyn og vedlikehold av kulverter og stikkrenner, og samarbeidsprosjekt knyttet til vei og veidrift av private veier. Generelle retningslinjer for arealbruk, altså råd og holdt på å si tips, retningslinjer i forhold til arealbruk i videste forstand. Og det går konkrete tiltak knyttet til jordbruk da, på drenering og vegetasjonssoner, sandinnblanding, som et forsøk på å kanskje få brukt noe av den avlagret sanda i lågen. Så det et vitt spekter av tiltak da. I tillegg så det jo, skal du si litt mer om handlingsprogrammet, ikke sant? Så da for det en del av tiltakene som også går med på sånn endring av retningslinjer, føringer for politiske prioriteringer og så videre. Og kursing og informasjonstiltak da. Ja. Ja, litt mer om handlingsprogram. Det slik det ser ut i når det klikker dere inn på handlingsprogrammet, så jo da de forskjellige tiltakene lista opp, og så de da prioritert. Den prioriteten jo da hørt. Og du må ha da fått prioritet
fra 1 til 3. Og så når vi da har plukket ut tiltakene her, så har vi brukt den samme prioriteringsrekkefølgen som NVE bruker i sin prioritering. Altså liv og helse går først, og så det bygninger og infrastruktur, og så det jordbruksareal til slutt. Og det noe som det har vært mye diskusjon om i denne planen her, så det jordbruksareal, og hvorfor de da ikke får høyere prioritering. Veldig mye av dyrkingsarealet, eller jordbruksarealet i Gudbrandsdalen, ligger jo flomutsatt. Så som Kristin sa i sted, så en av de handlingspunktene vi har, det jo også å ta opp dette her med sentrale myndigheter. Ja, handlingsprogrammet inneholder også hvem som er ansvarlig, både til å initiere og til å gjennomføre. Og finansiering. Og da det jo slik at de som da har vært med inn i planarbeid, er nå da forpliktet til å legge opp sine interne planer opp mot den prioriteringen som her. Det vil si at hvis det nå gjennomføres et tiltak som i tråd med handlingsprogrammet i regionalplan, så vil NVE og Statens vegvesen følge opp det. Ja, lovgrunnrådet skal jeg si litt mer om etterpå. Dette her handlingsprogrammet her, det går fram til 2021, men det skal jo vurderes årlig. Ja, løse utfordring på tvers. Vi håper det at denne her planen her skal være et godt bidrag til å løse de utfordringene vi har i Gudbrandsdalen. Vi har fått et veldig godt kunnskapsgrunnlag. Vi har, og det var veldig viktig, for det var veldig mange oppfatninger rundt omkring i lokalsamfunnet om hva som virket. Blant annet for eksempel masseuttak i hovedvassdraget. Det var på en måte det må vi gjøre, men viser jo på en måte de modelleringene vi har gjort at det virker, men det virker veldig, veldig liten virkning i forhold til andre ting. Prøvde å bygge opp en felles forståelse rundt hva som virker. Natur- og miljøhensynene har ligget til grunn hele tiden. Så jeg håper vi har fått inn en forståelse på at det også skal legges til grunn. Og så vil jeg også nevne at regional plan her har borti meg et Horisont 20-prosjekt, Fysikos. Som går på flomtiltak som skal bygges i henhold til naturen. Altså det går altså på bygge tiltaket seg selv og den virkningen det har på natur. Veldig spennende prosjekt å være med til. NGI som leder. Amy, jeg så det da. Der er du. Ja. Vi har akkurat vært i Napoli og har italienske, østerrikske og tyske venner blant annet inn i dette prosjektet. Der Gudbrandsdalslågen er en av tre demonstrasjonssiter. Det er veldig spennende. Til slutt, Lågenrådet. Det er da et råd som er sammensatt til de viktigste regionale, kommunale og statlige partene inn i et arbeid som skal følge opp arbeidet med planen. Hovedmandatet dømmers, det å gjennomføre handlingsprogrammet og foreslå evalueringer. Vi har hatt ett møte, og skal ha et møte til før jul. Så vi akkurat i gang med det arbeidet. Ja, det var det vi hadde.